I boken «Åpenbaringen åpenbart» tar den israelske forfatteren Amir Tsarfati oss med på en reise gjennom Bibelens siste bok, og forklarer med snert og sting hva den vil si oss om endetiden og det som deretter skal skje. Han lar skriftordet tale for seg, og du får nærmere innblikk i hva de troende og ikke-troende vil oppleve før, under og etter trengselstiden. Planen Gud har for Israels folke i endetiden, og hvordan Bibelens profetiske budskap er relevant for oss i vår tid. Johannes' åpenbaring ble nedtegnet for at vi skulle vite hva fremtiden roper, både for dem som tror på Jesus Kristus og for dem som ikke tror på ham. De profetiske sannhetene i boken gir visdom, trygghet og dømmekraft for deg som tror, og er samtidig en oppfordring og en bønn til ikke-troende om å ta imot Guds nåde mens det fremdeles er mulig. Denne boken og mange hundre andre gode titler finner du på hermon.no.